Hei og velkommen til ukens kommentar fra Partiet De Kristne. Mitt navn er Erik Selle, og jeg er partileder i PDK. Og ukens kommentar, det er PDKs sideblikk på ukens hendelser i politikk og samfunnsliv. Og hvis du liker det du hører, så er min anbefaling at du melder deg inn i Partiet De Kristne og hjelper oss på vei til Stortinget i 2021, og at du i hvert fall husker på å stemme til oss på oss til valget den 13. september 2021. Denne uken så vi at noe så utrolig har skjedd som at Bergen Engines blir solgt til et russisk kontrollert selskap. Bergen Engines er altså et selskap i Bergen som driver vedlikehold av Sjøforsvarets fartøyer, blant annet spionskipet Mayata, som er et av E-tjenestens viktigste verktøy for å monitorere russisk aktivitet i nordområdene. Og dette fartøyet skal nå altså vedlikeholdes av et russisk eid selskap. Og våre allierte har i NATO har også meldt sin bekymring da Bergen Engines også vedlikeholder skip relatert til alliansen selvfølgelig. PDK og jeg mener at Erna Solberg må gå av på dette. Det må reises et mistillitsforslag i Stortinget, og det er med fortvilelse og dypt jeg er lei meg for at det må bli resultatet, fordi vi kan ikke ha en regjering som selger altså kritisk infrastruktur vedlikeholdsselskap til russerne. Og Partiet De Kristne, vi ønsker å ivareta et godt bilateralt naboskap med Russland. Vi har en grense til Russland, og vi vet i Nordkalotten, helt fra Pomorhandelens dager, så er det gode folk-til-folk-relasjoner mellom våre land, og det ønsker PDK å ivareta. Det har ingenting med det å gjøre, men vi har en forpliktelse til å ivareta vår nasjonale sikkerhet, og vi har også en forpliktelse for våre allierte, som vi står trygt forankret sammen med. Og dette er helt, helt uakseptabelt. Videre så vi på debatten torsdag kveld, den 25. Igjen, elektrifiseringen av sokkelen var tema. Og da må jeg bare si, som jeg har sagt det hele tiden, Partiet De Kristne er mot og har alltid vært mot denne galskapens klimapolitikk som synliggjøres ved å bruke 50 milliarder kroner på elektrifiseringen av norsk sokkel, hvor gassen selges til Europa for å bli brukt allikevel. Vi har rett og slett ikke råd til, bokstavlig talt, at dagens Høyre med deres klimafanatisme og MDG og KrF og Venstre og SV har hånden på rattet videre i norsk politikk, rett og slett. Vi har ikke råd til det, bokstavlig talt. Partiet De Kristne vil ha Norge ut av Parisavtalen. Vi vil terminere Norges deltakelse i FNs migrasjonsplan. Og Agenda 2030, som uten videre nå introdusert til kommunepolitikere over hele Norge med spørsmål om hvordan skal vi implementere Agenda 2030. Det har jo vært nærmest som konspirasjonsteori å regne og omtale Agenda 2030 helt inntil nylig, så jeg oppfordrer alle folkevalgte til å spørre hvorfor i all verden er Agenda 2030 et styringsmål for politikere i Norge. Når ble det noen gang debattert? Hvilke partier hadde dette åpent i sitt program? Og har vi noen gang hatt en folkeavstemning om dette? Det har vi selvfølgelig ikke, og det er bekymringsfullt at vi har en statsminister som er mer opptatt av Agenda 2030 enn norske interesser, for det er faktisk ikke slik at de uten videre er sammenfallende. De målene i Agenda 2030 som måtte passe med våre nasjonale målsetninger og det som er bra for Norge og våre internasjonale relasjoner, det vil vi selvfølgelig være imot, men å presentere at nå er dette styringsmål, det er helt uakseptabelt, og mye av målsetningene i Agenda 2030 er helt uakseptabelt, og det skal vi komme tilbake til ved en senere anledning. Og alt dette henger jo sammen med høye strømpriser, hvor kraftkrevende industri på fastlandet alltid hatt et konkurransefortrinn i Norge i utkanten av markedet, at vi har lave strømpriser, og vi har et kaldt og langstrakt land hvor folk skal få billigst mulig strøm til å overleve vinteren. Det er et økende skille mellom fattig og rik i dette landet som bekymrer meg veldig. Vi har tillitsvalgt i Partiet De Kristne som hver eneste uke deler ut over hele landet, som deler ut
mat til hundrevis av norske hardt arbeidende familier som ikke har høy inntekt og som trenger mathjelp gjennom uken. Disse menneskene, og vi skal ikke møte høyere strømpriser, for det er et statlig ansvar med energiforsyning til nasjonen. Derfor så mener PDK at vi må kjøpe tilbake kraftselskapene på statlig eie, vi må oppgradere vannenergien, og vi må terminere denne utbyggingen av vindturbiner som raserer flora og fauna, fugleliv og lager livet surt for de som bor der hvor disse kommer opp. Og dette er en del av globaliseringen. Dette er en del av det som de store partiene og de små partiene på Stortinget kjører, som de aldri egentlig har fortalt det norske folk konsekvensen av. Og da vi hadde politikere sentralt som sto og fortalte det norske folk at ACER ville ikke gi høyere strømpriser, så vet vi altså at det er enten løgn eller en grov feilvurdering. Og i begge tilfeller så fortjener ingen av disse politikerne gjenvalg til høsten, og min anbefaling til deg er å stemme på partier utenfor Stortinget. Denne uken har jeg fått sitte sammen med to skjønne mennesker, henholdsvis en far og henholdsvis en ung jente, som har opplevd grov urett av barnevernet og av politi- og myndighetspersoner. Disse to sakene ender i Strasbourg. De er på vei dit nå, og det har rørt meg dypt å sitte med dem. Og jeg bare kjente at mitt virke som politiker fikk virkelig mening når jeg kan få kjempe for folk som faktisk lider urett og overgrep av den norske stat. Vi har fedre i dette landet som aldri ser barna sine, gode fedre som har barn som elsker dem. Jeg har selv vært vitne til å kjenne flere av dem. Vi har mange selvmord blant menn i dette landet fordi likestillingen egentlig ikke er reell i forhold til menn når det gjelder rettsvesenet, blant annet. Og vi har unge mennesker som opplever overgrep fra barnevernet, som vi ikke lenger kan akseptere. Vi trenger et barnevern som tar seg av de barna som har det vondt, men vi kan altså, vi er nødt til å korrigere. Vi vil legge ned barnevernet som det er nå, opprette et familievern, lage noen skiller. Vi skal lese du programmet vårt på dekristne.no og følge med videre, så har vi, tror jeg, en veldig god plan for å få et barnevern som ikke utover overgrep, men som tar vare på de som trenger det. Så har vi jo Erna i Sikkerhetsrådet. Vi har fått en plass i Sikkerhetsrådet, og Erna holdt sin tale denne uken, og klarte det kunststykket å veive klima sammen med terror. Du sitter igjen med inntrykket at hvis hun får ned CO2-utslippene, så vil nærmest terrorbevegelser i Nord-Afrika og islamistbevegelser nemlig dempe seg. Dette er så tåpelig. Det har dratt klimafanatismen til et helt nytt nivå. Hva er det du egentlig holder på med i FN, Erna Solberg? Det lurer jeg på. Og hvis din målsetning er å innføre globalt overnasjonale føringer fra FN, så mener jeg at det er ryddig å ikke sitte som norsk statsminister, for den norske statsministeren skal ta vare på norske interesser. Du kan gå inn og lese talen til Erna Solberg på nettet selv. Det er 8.45. Jeg har brukt opp min tid. Jeg håper ikke du synes dette var kjedelig. Jeg er tilbake om en uke. Jeg ønsker deg en riktig god helg. Og brenner det noe i deg nå, du kjenner at det er viktig for Norge å reise seg, melde inn i Partiet De Kristne og stemme på oss den 13. september 2021. Nye koster må inn på tinget. Stem bare på partier utenfor Stortinget. Det er min oppfordring. God helg.